hjertelig velkommen til Radio Nordre Media, del 2 av Pretre, så nå er vi midt oppe i liksom predictions av de forskjellige pressekonferansene. Så det er enda mye good. Så det blir mange, det blir masse gøy alt E3-underhold for dere å kunne se tilbake på ettertid, så det er gøy. Så, ja. Da kan vi vel egentlig bare ta og stupe rett i fortsettelsen. Og fordi jeg ble bare left, i stedet for left on red, så er liksom, ja, hva skal man si? Så sier jeg at vi kan gå over på PC Gaming Show. PC Gaming Show har jo vært et, en som har, før så var det liksom bare sånn at det var en langdryg greie og sånt. Og så plutselig så gjorde Øystein oss plutselig oppmerksomhet, oppmerksom på det en år at det hadde vært mange interessante releases der. Og ja. Egentlig for oss så har vi tatt de mer og mer seriøst, fordi det har blitt et bedre og bedre show. De har skjønt det nå, virker det som. Ja. At det skal ikke være et talkshow, liksom. Det finnes noe talkshow der ute. Jeg har ikke så veldig sånn konkrete predictions, for man vet aldri hva man kan få ut av det. Kanskje, sånn for min del, så jeg tipper kanskje at det er noe Warframe news. Det er liksom, for det oppdateres jo enda ukentlig og sånt, og de har kommet alltid med nye ting der, så kan det være at det dukker opp. Og utenom det så tror jeg at det kommer til å bli mange indie releases til PC, ja. Rett og slett. Men det er jo litt vanskelig å predikte indie releases. Det er sant. Bare sånn, åh, jeg predikter, det kommer et spill, det skal hette bla bla bla. Yes. Og så skal det handle om en fjøsk som opprører ned fra en foss. Yes. Jeg predikter at det skal komme et spill som skal handle om krabben Sebastian, og det skal hette Sebastians Adventure. Fantastisk. Kjempebra. Yes. Ja, Simon? Nei, jeg skulle bare legge til at jeg er enig med deg, at det er vanskelig å predikte en PC Gaming Show, men... Som du sa innledningsvis her, så er det blitt en pressekonferanse som stadig snakkemessig har blitt bedre og bedre. Og nå, de siste to årene, altså de to årene som vi har dekket etter, så har det vært et av våre høydepunkt. Så det er en sterk contender til å vinne etter i år. Ja, det er det. Jeg tror det kan nå topp 3 i hvert fall. Det er full potensial til da. Jeg gleder meg. Det er jo et show som fokuserer veldig tungt på spill. Det er veldig mye trailer. Og det er jo det jeg vil se i et ettershow. Så det har liksom blitt fra å bli liksom det trøtteste og tørreste showet til å bli liksom et fast-paced show som satser på trailer og annonseringer foran tørrprat. Yes. Og ikke masse skjermkarter og PC-skjermer og... Ja. Nei, det har blitt mindre av det i hvert fall. Og så er det jo ikke... kun spilt for kunder på PC eller liksom, men det er jo at det er... Absolutt ikke. Ja, ja. Alle spillene som kommer opp er spill som finnes på PC. Det er der jeg mener, husker Chris Tales ble vist første gangen. Det var der Man Eater også ble vist. Ja, det er det. Man Eater, Mosaic. Men Mosaic ble jo ikke vist første gangen der på en måte, men det var E3-pressekonferansen av det, det kom der. Jeg tror Maniter hadde vært spillmere på... Ja, det er jeg ganske sikker på. Og det kom veldig fort, egentlig. Første gang jeg hørte om det var når Øystein hadde sin fantastiske dekning av... Ja. For dere følger ikke med på kulturen. Ja, med ukulturerte svin. Ja, der var det... Jeg tror ikke PC Gaming var med i det showet, med etter det året, eller med pennerekken da. Nei, men jeg bare gjorde det seg. Ja, jeg tror ikke PC Gaming. PC Gaming fikk ikke lov til å være med i pennerekken det året. Første året vi, hva heter det? Det er ikke etter det. Men jeg tok bare å skrive ned hva jeg var gira på. Ja, da kom vi det. Jeg legger på en måte å se det der indie-game-greier som var forrige år. Hæ?
Den der indie-game-greia som var forrige lørdag, da de skulle vise sånn 300 indie-spill, den vurderte jeg å se, men den er 6 timer lang. Ja, jeg hørte Jon Cato prate om den og sa at det var veldig dårlig produksjon, og det blir så mye spill at det er alt fra Flash-spill til veldig bra ting, da. Ja, inni de 300 spillene, det er et par perler, men det er veldig vanskelig å finne dem når det er så sinnssykt. Og jeg har bedre ting enn å sitte i 6 timer og sette en perler. Ja, jeg begynte på den grillen, hva heter det? Grillen The Day Bomb. Det så jeg i går, da. Grillafest er det vel, kanskje? Ja, grillafest, da. Så jeg har fått sett opp til. Men hva var det? Ja, det er en del av etter, da. Den delen av den der utvidet etter, ikke da. Ja. Men det er, men... Det er ikke noe som er rett om ting som har vært, da. Ja, men det var ikke noe nevneverdig i seg selv heller, den presentasjonen. Det var liksom bare sånn stemningsgreia. Nei, det var det ikke. Det var ingenting der som jeg sitter og husker nå etter den jeg så det, så er ingenting som er, åh, det var kult, liksom. Så, var det noen som så der Battlefield 6 ble annonsert i går, eller var det dag de skulle gjøre det? Nei, det var i dag. Ja. Nei, jeg har ikke fått sett den veldig. Hvis det er i dag, så har jeg ikke sett det. Jeg har ikke noe interesse for Battlefield uansett, så. Nei, jeg liker å se det. Jeg liker å se det som er, tror jeg, vet du. For å ha meningen. Jeg tenkte å se den. Ja, men vi gleder oss til Beast Gaming. Det er vel konklusjonen. Ja, det er vanskelig på direkte. Ja, de er litt utilregnelige. Eller, men jeg håper de fortsatt er bra. Jeg håper de fortsetter på den der bra streaken sin, i stedet for at de... Det var veldig trist og leit hvis de bare plutselig går tilbake til å være dritt. Ja, nå skal... Vi ser tilbake til Gull og Løys, når vi hadde dette her flotte talkshowet, så hvorfor ikke bare ha et nytt talkshow, liksom? I år har vi mindre spill, og masse... I dag skal vi bare snakke med folk. Her har vi en fyr. Han har spilt et dataspill. Vi skal snakke om det i en time. Yes. Fantastisk. Ja, men vi får håpe at de har mer respekt på det da. Ja. Ja. At de viser litt respekt. Ja. Show respect for the dead. Nei. Nei, nå er det i livet. Ja. Flere prediktions på dette her, eller? Nei, jeg har ikke så mye. Nei, det er liksom det er de vanskeligste å predikte, på en måte, av de faste hengstene. Det er liksom, det er der det alltid kommer noe nytt, så oftest, eller noe som man på en måte ikke... Det er vanskelig, altså. Yes, det er liksom, det blir alltid noe nevneverdig der. Ja. Og da sitter jeg alltid og håper på et eller annet gøyalt greier. Men skal vi kanskje gå videre til søsterkonferansen da, som er der Future Game Show? Ja, vi gjør det. Det er jo litt av ulempen til PC Gaming hvis du skal vinne etter da. Det er jo at det, som du sier, det er en søsterkonferanse. De kommer til å gå litt i hverandre. De kommer sikkert til å ta en del hype av hverandre. Så det er det som kan trekke litt ned i pennekastningen på en PC-gaming. Ja, at de har mer sånn konsol-type spill. Det er liksom... Ja, at de fokuserer mer på hverandre. Eller at de tar penne fra hverandre. Ja, det er jo trist. Nå er vel PC Gaming Show dagen før, så i så fall får vel det hypen først. Jeg tror det var rett etter hverandre. Ja, det kan hende. Jeg har programmet det, ikke så lenge. Det var for PC Gaming som er først i hvert fall. Jeg skal sjekke. Jeg mener jo på at PC Gaming Show skal være først. PC Gaming Show, og så, hvor står, jeg tror det er jo siden jeg på Pressfire, så da har det stått liksom etterpå i rubrikken. Pressfire så står det at den skal være, altså,
Den skal være 14. juni rett etter midnatt, og så skal PC Gamer Show være 13. juni, men på PlayStation 5 så har den ikke kommet en tidspunkt på den. Nei, men de skal være ganske tett da, og ja. Men er det, PC Gamer Show har altså, det er den som kommer sist. Så er det litt sånn som Mathias sier, at det er en søster, litt sånn søstergreier. Ja. Yes, litt incest, nei. Sideprosjekt. Det var ikke sånn noe, vet. Nei, det er ikke det, men det er det som trekker litt ned PC Gaming sin mulighet til å vinne etter, som jeg ser. Men Future Game Show er jo dedikert til konsol og mobil, mens PC Gaming er jo det PC Gaming. Yes. Ja, ja, vi får se. Det er mye konsolspill på PC Gaming. Ja, det er sant. Men jeg tror at hvis, altså, da er det jo den som kommer først, og på en måte stjeler hypen fra den som kommer etterpå, på en måte, så... Jeg vet ikke. Vi får se, vi får se. Det er jo Future Games, det var jo... Ja, var 94, så jeg husker ikke hvem som var best i det. Ja. Yeah. Nei, har dere noen predictions på Future Games Show, da? Nei, jeg tror det kommer til å bli veldig likt PC Gaming Show, sånn egentlig. Ja, jeg tror det. Jeg tror det blir litt det samme som PC Gaming, bare litt dårligere. Du har mindre tro på det? Ja. Litt enig. Mest siden de fokuserer mest for mye på mobilspill. Cappers 2. Det er liksom, når det er liksom en av de tingene du skal fokusere på, så det høres ikke så veldig interessant ut hos meg. Ja, sånn, men det står jo konsol og mobil, og det er liksom at de tilføyer mobil, så er det liksom sånn, det ødelegger mye for meg. Ja, det er veldig sjelden det liker mobil. Kommer sikkert å vise et par bra ting da, minimum. Ja, det var kult hvis du for eksempel hadde vist noe Hideo Kojima, kanskje? Ja. Hans identitet, liksom. Det kunne dukket opp der. Jeg tror ikke egentlig det dukker opp der. Det hadde sikkert mer dukket opp på Xbox. Nei, jeg vet ikke... Ja, kanskje. Jeg vet liksom ikke hva Kojima går gjennom dagen. Jeg har jo snakket om at han skal prøve å lage et skrikspill, da. Det stemmer det. Det skal han. Ja, det spennende som han klarer. Så, kanskje vi får vite noe om det. Ja. Jeg hater skrikspill, men... Jeg har jo tenkt akkurat på en sengen selv. Fantastisk. Yes. Å, herlige greier. Jeg burde klart 3 poeng på Kojima-koden i dag. Veldig, veldig svagt. Sånn er det i dag. That's life. Klarte på 2. Skuffa. Yes. Snøskuffa. Ok. Da er vi ferdig med Future Games, eller hva det er. Ja. Med neste å ta opp da, Square Enix. Ja, jeg vil Final Fantasy, eller? Jeg får en fantasy som jeg så opp. Altså, jeg husker ikke om de var snakket om... De var så, siste gang så var det så kort. Det er liksom... Så det er så vanskelig å få kaste penner på et sånt kort event. Absolutt. Nei, jeg er enig. Nei, ny Tomb Raider, kanskje? Ja, vel. Jeg har hørt noe rykte om at Tomb Raider er bursdag vår. Så... Da kan det jo være noe. Det er noen som tror at det kan være, bli ny Tomb Raider. Så, ja, kjappe tips da. Ny Tomb Raider, Final Fantasy 16. Kanskje Kingdom Hearts? Ja. Mathias sier Square også er liksom, noen ganger er det veldig bra, noen ganger er det drit, liksom, så jeg synes det er veldig vanskelig å vite hva vi får der. Kanskje Life is Strange? Ja, de tre får vi jo sikkert. Det vil jeg, ja. Det er vel kanskje det. Enten med en eller andre i konferansen. Det gjør litt mening i hvert fall. De som jævlig bekreftet skal være på etter, altså, så... Da kommer de i hvert fall til å vise noe på sin egen konferanse, regner jeg med. Ja, det gjør det.
Nei, men vi gleder oss til Square. Det blir gøy, det. Det er noe av det jeg gleder meg til da. Yes, ja, altså. Det blir knaseknæsj, eller hva er det å si i Madagaskar? Ja. Jeg kritiser alle det der Outriders også. Det spillet som jeg så mye snakk om, eller var ikke så mye snakk om, men det var snakk om litt når det kom. Ja, nei, det kan stemme det. Kanskje litt mer fra der, kanskje DLC eller noe, jeg vet ikke. Ja, det er absolutt ikke umulig. Så kanskje vi viser noe mer. Vi er klare for for Square. Ja, så absolutt. Ja. Denne konferansen pleier jo liksom, det pleier jo å være ferdig før den har startet. Det er sånn 6 av 10 hype fra meg der. Vi er med til å se det noen liten stund før. Jep, jeg tviler på at de kommer til å vinne E3. Jeg tror ikke de er nok. Ja. Uansett hvor bra det de har, så tviler jeg på at de er nok. Da må de få penn på alt de annonserer, i tillegg til at de må få et par gullpenner, liksom. Jeg var veldig hype, sikkert hvis jeg kaster to på alt. Ja, alt for to, kaster man to penner på, i tillegg til at alle gir gullpenner. Til de. De lanserer det mest awesome spillet noensinne, som absolutt alle liker. Yes. Det er jo logisk, og det er jo riktig å håpe på. Mhm. That's true. Det nevnte jeg ikke når det er sånn når jeg skrev ned prediction til da Spyro 4 fordi at jeg visste at det var veldig lite sannsynlig på grunn av Toys of Boy, så skrev jeg også bare at sier du enda Spyro? Han er også Spyro, vet du, Mathias, det vet du godt. Han elsker det. Spyro. Det er sånn jeg sa det da jeg var liten, og når jeg har sagt det i 15 år, så er det på en måte litt vanskelig å bytte det. Ja, jeg sier Xbox 6, du sier Spyro. Det er lov det. Yes, ja. Altså, men uansett, Nærlandslaget sier gris, og vi sier gris. Ja, det er, og så sier vi bubble-bobble. Ja, men ja, nei, den lilla draken, da. Ja, den lilla draken. Nei, men moving on. Ferdig med Square. Ja, ferdig med Square. Ferdig med Square. Da, nå har vi Square. Yes. Og så er det jo en ny i år som er Wholesome Direct. Det er sånn der. Jeg har litt tid å vise. Den gleder jeg meg så sinnssykt mye til. Det er der alle de der koselige indiespillene som vi elsker, Mathias. Det er den vi må se for å få de spillene der i år. Ja. Og her er det eneste som kan ødelegge for meg er at jeg har litt for stor forventning til den, men jeg har skikkelig dra på den der. Jeg tror det blir årets store positive overraskelse. Jeg trenger sånne spill, så det er jeg elsker navn. Ja, men altså, det er nye navn også. Jeg håper det kommer. Den der tror jeg blir Spørsmålet er ganske å predikte hva som kommer der da. Ja, jeg tror det kommer til å komme noen vakre spill. Yeah. Så det er liksom det eneste. Altså, det er så vanskelig å predikte. Det blir vanskelig å predikte. Ja, men hype nivået mitt er stort da. Det er det jeg har å si om. Jeg liker koselig indie spill. Ja, jeg vil liksom, jeg vil tippe at, ja, det kan godt være at de kan treffe, liksom, at jomfruåret deres på E3 blir, liksom, kan de starte med et pang? Ja, absolutt. Ikke mulig, ja. Ikke mulig. Jeg er spent på, fordi ting er at i år, siden alt er 100% digitalt, så er det jo mindre krav på en måte for å være med på E3. Fordi at de som på en måte har pressekonferanser har jo alltid en greie på den fysiske messa. Du må leie en stor sal, slik at alle folk av pressen kan være der, siden det er en pressekonferanse. Så jeg lurer på, når vi går tilbake til vanlig E3, hvor mange av disse her som dukket opp i år kommer til å være med videre, på en måte? For eksempel, altså for eksempel Capcom skal ha i år, kommer de, spiller på at de kommer til å ha det, hvis de faktisk måtte ha brukt masse
Det er så vanskelig å spå etter fra år til år. Ja, det kan jo være at det liksom, dette er fremtiden til E3, hvor liksom. Det er sant. Med det hadde vært mange, det. Jeg håper jo litt på at den fysiske messen... Det er veldig bra for oss i Norge i hvert fall. Det er liksom færre av de der helt for jævlige tidene. Ja. Og ja. Ja, for det er også en sånn ting som er litt sjokkerende, er at det er veldig få ting som er etter midnatt, norsk side. Ja, nesten litt skuffende. Fordi det er noe av E3-hypen. Skjermen. Det er litt, det er sånn, er litt deilig å slippe Sony klokka 3 om natta, da. Det er litt deilig. Men det som er digg også, er jo at de som har jobb, kan jo følge med på dette her, hvis de skal ha jobb tidlig om morgenen. På jobben? Ja. Nei, altså, jeg tenker mer på at hvis de har for eksempel et jobb som er fra klokka 9 om morgenen til klokka 3, liksom, så er det en ganske standard arbeidstid, så kan de fortsatt få med seg alle pressekonferansene, for man kan jo legge seg litt sent, altså hvis de legger seg klokka 1, liksom, så klarer de å stå opp til klokka 9. Ja. Men hvis de skal liksom starte en pressekonferanse klokka 3, ferdig klokka 5, liksom, så er det på en måte litt verre å stå opp og gjøre seg klart jobb. Jeg skjønner døgning både i 18.19, når vi dekket dette her i 18.19. Og da var det ikke så lett for meg å få med Nintendo klokka 6 på tirsdag, så det kan jeg bare si. Mm. Nei, ikke sant? Så derfor er det bedre for... altså, de siste årene så hadde E3 alltid passet perfekt for meg, for jeg har alltid hatt fri rundt, og enten da jeg har vært ferdig med eksamen, eller så er det liksom... nå så kom du i fri helgen min. Ja, men det er på en måte de som ikke har så... fikk opplevelse. I år så blir det veldig bra, fordi det som skjer på helgen skal jeg se i helgen, og så det jeg misser i løpet av helgen skal jeg ta igjen på mandag, for det skjer jo ikke så veldig mye på mandag, faktisk. Og så er det da tirsdag som vi kan avslutte da med Nintendo. Yes. Som jo er et, er egentlig, i mål så er det jo innom at jeg er den største favoritten til å vinne pendeleken. Vi har tross alt vinn i, vi er ubeseiret liksom, så, så er det noe verre. Nei, men hva tror du om, virker som alle tre gleder oss til Holdsome Direct, nyvinningen? Vi har troa. Ja. Ja, vi har troa. Det forventer jeg. Mm. At, ja. Neste, Mathias. Det var liksom de som var på den spesielle lista, men det er jo litt flere som skal ha i løpet av E3. Og en ting som jeg synes var litt interessant, er jo at Gearbox skulle ha egen. Ja, det er sånn, de er jo hovedsakelig, altså, de har jo begynt med litt publishing nå i nyere tider, men det er liksom, de er kjent for Borderlands, på en måte. Ja, Gearbox er det ingen om. Altså, det er liksom ikke noe... Gearbox kan bli den andre Devolver Digital, liksom. Ja, jeg tenkte på det, at det, liksom, det blir for meg Devolver-kategorien. Det blir liksom, det kan være hva som helst. Det blir et kvarter med noe... Det blir liksom kvarter med... Kanskje litt for tidlig med Borderlands 4, for eksempel. Altså, Borderlands 3 kommer ganske nytt. Og så er det sånn. Ja, de kommer nok til å komme med noen andre ting som ikke er direkte Borderlands-relatert, liksom. De har jo andre spill, liksom, i beltet, men... Hva heter det der spillet som de... Det er så floppet fullstendig. De hadde sånn der character shooter, på en måte. Åja, hva heter det nå igjen da? Jeg vet jo hva du snakker om. Åh, jeg spiller... Battleborn er det vel? Ja, Battleborn, ja. Men det kommer jo samtidig som Overwatch, og det er liksom bare sånn... Ja. Kanskje ja. Battleborn 2. Det er lurt, når ser sånn type spiller litt med Overwatch, det er smart. Ja, det er liksom, det hadde vært bedre typisk nå, på grunn av at nå er det bare de her hardbarka Overwatch-folk og igjen. Jeg har spent å spille Overwatch den forrige gang, så begynte jeg å spille Overwatch igjen, og det er litt gøy. Det er fortsatt... Og de burde heller... Battleborn burde heller bare satse på, liksom, enspillerdelen. Det er liksom... Multiplayer-delen er mye vanskeligere, liksom. Eller sånn, PvP-delen er mye vanskeligere felt å komme seg inn i, føler jeg. På grunn av at der så skal du mer verve folk til å, liksom... bli tro på å spille masse. Ja. Mens på singleplayerspill så er liksom, da kan folk ta et par uker der de spiller da, og så de ferdige spillet. Det er rart at online-spill funker, fordi at det er sånn, i hvert fall nye IP-er. Altså, COD er på en måte alle som spiller COD, kjøper nye COD på en måte, men
Hvordan kan de satse når de lanserer et nytt spill at folk faktisk kommer til å spille det? Fordi de er jo avhengig av det. Ja, det er sant. Og det er liksom skummelt ord, liksom, å kjøpe for mange sånne her Always Online-spill. Det er veldig risk. Fordi for eksempel Battleborn er jo noen... Altså, det er jo ikke mulig å spille det online lenger, tror jeg. Tror serveren er ned. Ja. Det var jo uspillbart når det var, liksom, på grunn av at det var umulig å komme inn i games. Ja, det ble vel greit. Steam en periode, ja, men det er... Jeg prøvde jo co-op-delen og sin, de hadde jo det også. Men de burde satsa fullt på det. Ja. Drete inn der multiplayeren. Jeg vet at alle spill skal liksom alltid ha multiplayer nå. De kan sånn heller som... komme med multiplayer hvis de ser at spillet tar av, at folk liker mekanismene og liksom sånt. At, da kan vi ta og komme med det. For eksempel at Sea of Thieves startet ikke med liksom en... PvP-mode, liksom, de startet med vanlig adventure, og så kom Arena etterpå. Ja. Men hadde de startet med Arena, så hadde folk bare, liksom, ikke vært så veldig mange, kanskje, med en gang, og så var det, liksom, dette her er jo ikke... Ja. Ja, det må være noe... Altså, det er vanskelig å, på en måte, komme inn i det markedet. Ja, det er ikke bare. Og da er det sånn, det å lansere, liksom... Det samme type spill som Blizzard lanserer. Når de lanserer en ny IP, så er det på en måte... Yep. Det er et synd. Yep. Det er kjørt. Jeg har nok lyst til å se... Jeg er jo glad i Gearbox som selskap. Men de har nok neppe nok ting til å liksom være pennelekkandidat. Ja, det er sånn. Vi kommer kanskje til å vise... noen ting, men altså nå har de jo begynt å publish litt mer det siste, altså ikke bare in-house ting, så det kan hende at de viser noe kult der, men hva får se. Ja. Det er litt gøy, fordi de tok jo publish av Godfall, og det har jo liksom ikke hørt noe etter lansering. Godt poeng. Veldig godt poeng. Det er galt. Det blir med en Godfall DLC. Ja, sånn... kanskje de prøver seg på en ny IP? Ja, det kan gå. Ja. Nei, Godfall 2. Ja. Siden det kommer ikke til å være en Borderlands greie, for at... Det kommer nok DLC til Borderlands 3, sikkert. Og kanskje... Har ikke de sagt at den siste DLC-en skulle være ute allerede? Jeg mener, husk at de annonserte... liksom, nå lanserer vi den siste delen. Også lanserte vi den siste delen. Jeg tror ikke det kommer mer der. Det stemmer. Nei, det vet jeg ikke nå. Det, men det høres riktig ut når du sier det. Det meste høres riktig ut når du sier det. Men ja. Jeg er veldig spent. Altså, de må jo ha noe. De hadde ikke på en måte laget... Jeg tror på at Gearbox ikke hadde laget planlagt en pressekonferanse for å vise ingenting. Ja. Det er sant. At spesielt når de ikke pleier å være her også, liksom, og sånt, og så plutselig bestemmer de for å være med. Da har de planlagt noe. Og da er det jo egentlig ganske fri ja. Open space. Så jeg tenker at jeg kommer til å sitte klar med penner selv om, i tilfelle. Men hvis det bare blir kastet sånn en eller to penner, så har jeg de ikke med på den måten. Men det er greit å liksom, hvis man ser det, å ha pennene klare. Ja. Hvis det er noe kult, så får jeg i hvert fall nevne det, tror jeg. Yes. Men det er ikke sånn at man går ikke glipp av mye hvis man ikke har sett det, liksom. Det blir liksom som første året på PC Gaming. Når de vil liksom plutselig at det, åja, det var jo faktisk verdt det. Når Øystein kom med 10 penner. Ja, jeg var super hype for det var så mye. Vi får se om jeg får sett Gearbox, kan vi si sammen med at det er langt ned på prioriteringslista, så får vi se. Jep, det funker i alle fall ikke at hvis kun for eksempel jeg tør å se Gearbox og ingen andre liksom, og ingen er så kanskje penner, så er ikke det en pennekandidat. Jeg skal kanskje, så skal jeg nok se Gearbox også. Jeg tror jeg får det også. Yes. Ja, ja. Men det er jo bedre å kaste litt for mange penner i løpet av E3 enn å... droppa og kasta penner på en pressekonferanse og bare sånn, no! Ja, eller ikke se en pressekonferanse så gå og misse masse penner. Yes. Ja, for det var det jeg også tenkte på den PC-gaming-greien, når jeg begynte å liksom
skrive ned ting. Det var jo fordi at jeg var jo giret på det, og hadde lyst til å snakke om det, selv om vi ikke dere hadde tenkt å snakke om det. Men det viste jo seg at det var veldig lurt. Det verste året var at det gikk natt til mandag, og jeg satt oppe den natten for å se på Sony. Så jeg hadde jo ingen unnskyldning til å ikke se det. Det var det verste av alt. Ja, det er godt poeng. Ja, det frister bare ikke meg det ene av året, liksom, at siden det var så... Hvordan skal jeg vite akkurat det året der, så var det jævlig bra show? Hvordan skal jeg vite ja, det? Ja, det frister ikke tidligere, liksom, å sitte i 2-3 timer og se på talkshow, liksom. Klart at du hadde det, liksom, på sideskjermen, og bare hvis det blir spennende, for det var det jeg hadde denne gangen også, at jeg tenkte at jeg satt jo her, jeg kunne liksom bare se på det. Eller... gjør noe annet på den andre skjermen, og så plutselig bare blir det. Ja, jeg kommer nok til å ha de som jeg er litt i tvil på, det blir sideskjermmateriale. Ja. Sideskjermmateriale med pennene foran meg, som at de er klart, som ja. At, ja, eller hva er det en som er sånn her, ja, jeg kommer ikke på helt hva de er, et som er mer fremfølgelig på. Fordelen er at når det blir sånn streams da, så vi ser jo ofte dette på streams, så da blir det jo underholdet, så er det dårligste pressegruppe, så blir det litt underholdet, siden man sitter og følger med på streams. Ja. Gearbox var den siste. Vi har jo... Ja, Devolver, vi må ikke glemme den. De er jo med. Jep, men de er jo sånn typisk sånn ikke så prediktig, i hvert fall. Nei, fordi jeg også er jo... De kommer ikke til å vinne pennerekken, men det er gøy, og ja. Vi må jo alltid nevne ja. Devolver. Yes. Det er jo en herlig gjeng som byr på seg selv. Yes. Det er jo en tv-serie som har en årlig episode. Nettopp, akkurat det. Godt poeng. Må jo alltid komme når de slipper nye episoder. Hallo. Der så er det okay, liksom vi... at de... Der play... Der er sånn her at for min del så er liksom sjansen dem for liksom at jeg skal kaste penner på de. Er godt, liksom. Jeg håper de gjør litt sånn som de gjorde i fjor, fordi i fjor hadde jo de den der digitale, da du kunne teste demoer på en sånn der at de hadde en sånn... kul sånn greie de lanserte på Steam, der du kunne på en måte gå gjennom en pressehall der de viste alle spillene de hadde snakket om. Så jeg håper de gjør noe lignende i år. For det var ganske kult. Det er veldig, veldig kult. Ja, det er veldig, veldig kult. Det er min prosess. Det er liksom det er min ønsker. At det fortsatt er morsomt, og at... Ja, jeg er 100% enig. Jeg kunne ikke vært mer enig, det er jo kjempekult. Så... Vi satt på at du var rett i det. Jau. Ja. Ellers så det eneste... Har du nevnt alle du har lyst til? Jeg tror alle Eller, jo. Det er en ting som vi lurer på. Er Bandai Namco liksom... Hva skal man si? En aktuell kandidat, eller ikke, liksom? Ja, det er 40 minutter med annonsering, hva står det? Jeg vil si det, fordi de... Hvis det er 40 minutter, da må vi ta med. Da må vi ha med, for da er det jo det samme som Nintendo. Yes. Så de skal, da skriver man opp de på like linje. Men jeg har ikke skjønt når de begynner. Fleste på Press Play, så står det bare uannonsert. Så... Jeg føler at de kommer til å være rett etter Nintendo, egentlig. Ja, ja. Det er jo kongen, da. Har vi en bra kveld der, da. Tirsdagskvelden blir bra. Ja, fordi det er fordi nå, det eneste tre pressekonferanser jeg kom på, for jeg vet også Capcom skal ha en, for den hørte heller ikke at du kan ha nevnt. Så jeg er litt spent på hva det er. Men ja. Men hvis vi tar Bandai Namco først, og liksom, hva er det man kan, ja. Hva kan komme der, liksom? Jeg er veldig glad i å lage sånne der anime-spill og sånt, og mye japansk. Ja, jeg har sett logoen mange steder. Jeg er kjempegodt kjent med logoen. Men jeg tenker liksom aldri over liksom hva spill de har bak beltet, egentlig. De som har laget alle de der japanske anime-spillene, eller publisher, de har publisher for eksempel Dark Souls-trilogien. De har publisher... Det er jo, jeg har sett litt strykter om at Elden Ring skal komme til å være på Bandai Namco, og ikke på Microsoft. Ja, det kan hende, fordi det er jo de som mest trolig kommer til å publisere, sikkert. De har jo, det eneste unntaket er vel Sony publisher Bloodborne.
Men det er sånn, ellers er det vel bare Bandai Namco som har hatt spill fra dem, så det gir mening at de kommer, at Elden Ring kommer der. Men jeg tror at hvis den kommer der, så kommer den også sikkert til å komme på Microsoft, på en måte. At de kommer til å komme begge steder. Det stemmer. Men ja, hva annet forventer? Altså, det er så vanskelig å forvente, for det er jo de publisher jo alle disse anime-greiene. Så kan det komme noe anime-spill, og så har de jo også den der... de har den der... hva heter den serien? For de har... enten så er det direkte anime-spill, eller så er det anime looks like, altså sånn spill som ser ut som det er anime, men ikke er anime. Anime wannabe. Ja, nei, for de har jo Tales-serien. Hvis dere har hørt om den serien. Tales yeah. of bla bla bla. Ja, sånn, jeg pratet faktisk med noen i går om Tales-serien. Så det er litt komisk at du nevner, på grunn av at jeg hadde sånn... jeg hadde så lite forhold til det, liksom, at det var noen som hadde sånn skikkelig stort forhold til det. Det var veldig ertig at du nevnte. Ja, fordi utenom det, alt jeg på å si, så er det jo ikke... altså, det er vanskelig å si hva som kommer der, for det er på en måte en publisher som publisher mye japanske spill. Enig. Yes. Men nå er vi i hvert fall med i pendeleken. Så i, til ja. Nå så er det 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 kandidater med i pendeleken. Skal vi se her? Så vi ikke er noe kjønn tvil? Ikke noe tvil på hva? Nei, jeg bare tenkte på... du sa, hva var det du sa? Sa du 8? Ja. Nei, 7? 8. 1, 2, 3, 4, 8, ja. 6, 7, 8. Bare se hva jeg har skrevet her. Siden det er Microsoft, Wholesome, PC Gaming Show, Ubisoft, Square Enix, Nintendo, Future Game Show og Bandai Namco. Mm. For du har vel tatt med mine... du har vel tatt... ja, det forskjellen er vel at du har lagt i Bandai Namco på din. Ja. Så da skal det være greit. Jep. Men... vi skal ikke ha med Kok? Kok Primetime? Nei. Jeg vet ikke. Hva er det de som skal vise dette på seg? Jeg vet ikke hvilke studioer de har. Utvikler Kok Media skal vise kommende spill fra sine studioer. Men hva har Kok Media? Ja, for det er det jeg ikke kommer på. Hvilken studio er de er publisher for? Kok Media. K-O-C-H Media Games. Så den her må man få opp noen kjente titler her. Var de bak med en hitter? Saints Row. Tidligvis, og så er det også... Observer. Black to Daylight. Metro-serien er ganske skjønt. Altså, de har litt bakveltet de også, ja. Jeg stemmer at Kok skal med. Da sier vi... har de Doom Eternal nå? Litt brunn av navnene. Det er gøy å si Kok. Og jeg føler at den er min, ikke sant? Jeg føler den er minst like seriøs som den der... som de andre der. Ja, så sier jeg. Gearbox tok vel ikke med? Nei. Nei, men jeg føler at det er jo tross alt det eneste på fredag, da. Yes, Gearbox er kommet så... og kastet penner, og viser seg at flere kaster penner. Vi kommer til å prate på Messenger, og noen av oss kommer til å sitte inne på Discord her og prate og sånt. Så putter jeg de inn om jeg ser at flere kaster penner. Ja. Jeg kommer til å se den mest rolig, og så kommer jeg sikkert til å si fra hvis jeg også har kastet penner. Ja, Kok Media. Ja. Skal jeg skrive Kok Media, eller var det Kok? Ja, Kok Media er Kok. Det er jo samme det, ikke da? Ja. Det er jo Kok Media.
Det er vel det som er navnet. Jeg kan kjede, altså, er navnet. Så... Men om vi kaller det for Cocker, Cocker Media, det er ikke noe. Nei, men jeg tror vi stopper den der. Jeff Keighley, han får klare seg selv. Hva mener du? Det eneste er... Et sted må vi stoppe, et sted må vi sette grenser. Vi kan gå kjapt gjennom det som Jeff Keighley viser frem på i morgen. Det kan vi gå kjapt gjennom neste uke. Yes. Vi har jo litt mer, ja. Vi har jo litt, siden Sony har avlyst E3 for seg, så har vi jo litt tid der. Så vi kan bruke til å gå gjennom spontant til Jeff Keighley. Yes, men Øystein, du tok jo nevnt Capcom. Ja, for Capcom skal også ha sin egen. Ja. Men hva kommer der da? Jeg har jo hørt det der, jeg har hørt det studionevnet dritt mange ganger før. De lager Mega Man for eksempel. Ja. Som blant annet ble spilt i Hard Hold Say. Godt poeng. Nei, det får dere avgjøre om dere skal være med. Det er samme for meg. Jeg har ikke noe mening om det. Jeg vil ha med Kopp, og så de andre er vi jo enige om. Vi er enige om de åtte, så vil jeg ha med Kopp, så kan dere, hvis dere kan avgjøre den siste. Jeg siden... Vil du ha med noen, så er det greit, liksom. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9... Ja, det er 9. 8 pluss Kopp, vel? Det er jo det på 9, da. Ja, det er jo på 9. Sorry, måtte flytte en skrivebord. Yes. Nei, jeg er fornøyd med det. Jeg er fornøyd med de 9, altså. Capcom Games. Capcom... Jeg kommer til å følge med på Jeff Keighley også. Altså, det står han har lovet 7-8 verdenspremier, så... Resident så, Evil står her, Street Fighter, Hero kommer Monster Hunter, World Up... Ja, de har mye... Altså, Capcom har... Det er også de som er bak Mega Man, det er de som har... Noe sånn, det er vel litt sånn Street Fighter, Devil May Cry, Resident Evil. Ja, mye kult. Det er liksom hvor mange titler er det liksom realistisk at de kan komme med, liksom? Det vet jeg ikke. Jeg har jo ikke sett den. Den skal være den snart. Yes, men de kan være på kanskje litt det samme med Gearbox. Det er første jeg tenker i hvert fall. Ja, det kan jeg. Ja, jeg har med. Ha pennene klare. Ja, jeg mer tror på Capcom enn jeg har på Gearbox, egentlig. Mest fordi at Capcom er mer vant til å lære flere forskjellige spill enn det Capcom, det Gearbox men jeg har. Men Øystein, vil du gjerne ha med den Capcom? Altså, det spørs jo helt, det er vanskelig å si, fordi det spørs helt an på hva de viser, men jeg har troa på dem, liksom. Hvis det er kanskje? Ja, ja. Men hvis det er kanskje, så sier jeg nei, altså. Eller altså sånn. Yes. Det er nok det er, det må være sterkt ønske hvis du skal hvis du skal være med liksom. Nei, altså, jeg skal i hvert fall se den. Ja, det er jo lov, men da både jeg og Øystein en sånn her liten guilty pleasure som vi håper på. Ja, det er konge det. Men det er liksom sånn jeg gidder ikke å se det med analytiske øyne hvis ikke jeg er med penne eller ikke, altså. Jepp. Nei, jeg vet bare at Capcom planlagt et ganske stort event. Det er jo de som har annonsert at de skal, jeg husker ikke hva hun heter, men de skal ha en sånn, de har jo, skal ha en host, liksom. Så. Ja, nei, men altså, for meg, jeg kan ikke gå på en penner, ikke, men det er ikke noe jeg gidder å prate, det er ikke noe jeg gidder å snakke inn i penner, ikke. Nei. Yep. Men, yes! Ok, de er på skal... kanskje. Hvem skal dekke hva? Kim, du skal Øystein, du tar Microsoft? Jeg skal egentlig se alt. Men hva skal du presentere? Hva skal du presentere neste uke? Ja, hva skal jeg presentere, ja. Jeg føler at siden jeg har overtalt dere til PC Gaming Show, så føler jeg at det på en måte er noe jeg må holde tradisjonen ved like, så jeg må i hvert fall ta PC Gaming Show, tenker jeg. Kan du ikke ta Microsoft? Jeg tror ikke jeg gidder å ta Microsoft, for det er så dårlig. Jeg tror Microsoft blir dårlig. Ok. Hva er det som er rent til meg da? Du tar... Hvis du tar PC Gaming og Future og Microsoft. Da tar jeg Ubi og...
Wholesome Direct. Jeg tenkte litt på Wholesome Direct selv nå. Men, ja, du tar den, ja. Ja, det er greit for meg. Du må ta kokken din, Gleiter. Det må jeg nesten gjøre da, siden jeg pratet den inn, så må jeg nesten ta den. Yes. Ja, nei, men greit. Men hvem skal ta Nintendo og meg da, ja? Jeg kan vel sikkert ta den da. For at jeg tar Wholesome og Nintendo, og så... Da tar jeg Yubi og kokk da. Yes. Da har du Wholesome og Nintendo. Og jeg tar PSG Xbox. Yes. Og Future. Future Game Show. Og Future Game Show. Ja, yes. Ok. Da, kan noen bare skrive ned det en eller annen plass? Bare noen... Ja, det lurte jeg også. I radiochat for eksempel. Ja, det... Kan vi sikkert. Ja. Men... Da er vi vel klar for neste segment, vel? Jeg tar vel ikke helt Leif, da? Jeg må ta kokken min, ja. Jeg må kose meg med kokken min. Det var godt sagt. Yes. Men da er det jo rett og slett hvem jeg tror vinner E3. Så... speak up now or forever be silent, eller hva man sier? Ja, nei, det er så vanskelig, for jeg tror egentlig mest på Nintendo. Ja. Fordi... Du tipper Nintendo på en første? Ja, en Nintendo på første, så Microsoft ganske nærme. Nummer tre vet jeg ikke. Ja, i tradisjonen tror jeg kanskje at Nintendo kommer til å ha liksom overall mest for alle. Så derfor tipper jeg Nintendo. På første. Og så tipper jeg Wholesome på andre. Har du noen første, andre eller tredje plasser, Glitty Boy? Ja, det er masse. Ja. Det er veldig opptatt av de der, hva vi skal dekke her nå. Ja. Og jeg tipper at... Det kan vi ta resten. Det kan være resten av det etterpå. Yes. Jeg tipper PC Gaming på treet. Ja, da vil jeg gjerne ha din pall en gang til, for da datter jeg litt ut deg. Yes, så min pall fra treet og opp er... Nintendo første. PC Gaming på tredjeplass. Wholesome på andreplass. Og Nintendo på førsteplass. Ja. Har dere notert største skuffelse? Ikke ennå. Nei. Greit. Jeg tror at den største overraskelsen blir Wholesome Direct. Det tror jeg blir... jeg tror de leverer på første forsøk. De går bang for the bucks og bare dunker til fra første stund. Mm. Så tror jeg det blir veldig jevnt om årets... De største skuffelsene i år, tror jeg det blir veldig jevnt. Jeg valgte å sette opp Ubisoft på målstreken foran Microsoft. Ergo, Ubisoft har den største skuffelsen, rett og slett. Jeg begrunner om at jeg føler de ikke har noen ting å vise i år. Mm. Skjønner ikke helt hvorfor de skulle vise Far Cry 6 forrige uke. Den ser jeg ikke helt hvorfor, eller hva var greia med det. I tillegg så har de liksom DLC på, ikke Odyssey, men Valhalla. Det også er liksom fattigmannsgreier. Mm. Så... Ubisoft tror jeg kommer til å svikte oss i år. Og Microsoft, hver eneste gang jeg har forventninger til Microsoft, så feiler de meg, og pisser på meg. Så i år tipper jeg det på andreplass på skuffelse, så da vinner de sikkert penneleken. Da blir det sikkert Microsoft som går seirende ut av penneleken 2021. Det skal ikke forundre meg. Jeg har tippet, jeg har satt opp to lister. Det er fordi at jeg har satt opp en egen personepall, og hva jeg tror skjer i penneleken 2021. Ja. Så det jeg kan si da, det er at på min personlige toppliste, så tror jeg Microsoft blir nummer 5. Så tror jeg Future Game Show blir nummer 4. Så tror jeg Wholesome Direct, og det store overraskelse blir nummer 3. Mm-hmm. Og så tror jeg Nintendo blir nummer 2.
Fordi første gang i mitt liv så er jeg hypet for en Nintendo, eller hypet for Nintendo P3, så jeg ganske sikker på at Nintendo havner på pallen, også på min personlige liste. Og på topp så er det da den konferansen med mest stigende kurve etter at vi begynte å dekke etter i 2018, PC Gaming på tredje forsøk. Jeg sa det etter 2019, så sa jeg alle gode ting er tre, og dette er tredje gang vi dekker etter det. Da tror jeg PC Gaming tar seieren. Også på den offisielle Radio Nordre Media penneleken 2021, så tror jeg vi får en litt overraskende tredjeplass i Future Game Show. Også tror jeg PC Gaming blir nummer to. Men er det noe vi har lært, så er det at på Radio Nordre Media så vinner alltid Nintendo til slutt. Så uansett om det blir av gullpenner eller ikke, så tror jeg Nintendo tar penneleken 2021 og tar en trippel. Hvem var det på andre? PC Gaming. PC Gaming. Så på min egen liste så har jeg PC Gaming nummer 1, men jeg da bytter om på de to på penneleken 2020. Så Nintendo vinner foran PC Gaming. Og Future Game Show får en litt overraskende tredjeplass. Men er det noe jeg også har lært, er at jeg er veldig dårlig på å tippe penneleken 2020. Der er jeg veldig, veldig. Jep. Det... Jeg har tippet om Iglesen som vinner av penneleken når de har vinner på femteplass og sånn. Så der har jeg jo aldri vært i nærheten av. Amanda har ikke sendt inn sine predictions. Kanskje han kommer med det før faktisk E3. Men hvem tror dere blir årets skuffelse i år? Ja, skal vi til Ubisoft. Ubisoft, ja. Da er vi enig. Ja, det er liksom, det er de som jeg har minst, og liksom, ja, jeg tror liksom, de kan falle høyt. Jeg tror enten Ubisoft eller Microsoft, selv om jeg har Microsoft, selv om jeg har liksom et lite tro på Microsoft, så er jeg liksom fallhøyden så stor. Ja, men det er jeg enig. Eller det forstår jeg hvor godt, men det du sa der med å falle høyt, den som kan falle høyest i år, det er jo Microsoft. Ja. Det er de som faller fra det høyeste, det er de som faller høyest, for å si sånn. Det er de som er lengst ned hvis de først faller. Yes. Jeg har satt opp en topp tre gledestrå, jeg. Har dere dårlig? Nei, det har jeg ikke, men gjerne presentere din. Men du klarer jo kjapt å ta en hva du gleder deg mest til i hodet, da. Ja. Ja, bare ta hva du gleder deg mest til, da. Jeg gleder meg mest til... Det er ikke noe bombe her, da. Det er på tredjeplass, så gleder jeg meg mest til PC Gaming. Fordi det er en spillkonferanse som har utviklet seg til å bli det jeg har lyst til å se på E3, nemlig spill. Trailer på trailer på trailer. Gode spill, bredt mangfold, det er viktig for meg. Indie-spill, dobbelt A-spill, trippel A-spill om hverandre. Veldig, veldig bra. Nintendo på andre plass, som sagt. Aldri vært mer hypet for enn Nintendo PC-konferanse. Og på første plass så har jeg da det som kommer til å skje på internett hvis Elden Ring gjennomstår. Da gleder jeg meg til å gå og bare se blodfansen klikke på internett. Det blir gøy å se. Så det er det første plass for meg. For meg, så... Jeg gleder meg faktisk litt til Bandai Namco for å se hvordan det kan være. Også Nintendo er alltid en høydare, så det er gøy å bare liksom se den pacingen som Nintendo pleier å ha. Og på første plass så gleder jeg meg aller mest til å se Wholesome Direct, faktisk. Du har joinet Wholesome Direct, konge da. Nice. Jeg kan si at jeg også gleder meg veldig til å se Wholesome Direct og Nintendo. Ja, nice. Jeg er også spent på hva de andre viser, men det jeg er mest spent på, det som jeg hadde skrevet meg på forhånd, var at Xbox, hva de tenkte å vise for å overvise oss at de ikke har glemt den nye Xboxen. For det foreløpig så føles det litt ut som de har glemt at de har en annen sted. Ja, men det må jeg innrømme at jeg gleder meg til det også. Fordi jeg er utrolig spent på å se det, hvordan de skal selge Halo, ikke sant, et år etter fadesen, og om de har noen flere spill på blokka. Men problemet med det er at jeg tror ikke de har noen flere spill på blokka, for jeg tror de har glemt. Jeg tror de kun har tenkt å Game Pass. Jeg tror det er to ting de skal selge på denne pressekonferansen. Eller tre ting da, det er Bethesda-spill, det er Halo, som de skal reversere, og så er det Game Pass. Så jeg har gitt opp Microsoft, og det er litt fordi at det har gitt de tre sjanser. Jeg tror jeg hadde de tippet de på topp både i 2019 og... ja, ikke 2020 hadde vi ikke nå, men i hvert fall så... Jeg så hele den Microsoft-pressekonferansen i 2020. Veldig, veldig skuffet. Det var du også, Øystein. Ja, det... Jeg er bare så spent. Jeg er spent på hva Microsoft presterer, men jeg tror de flopper nok igjen.
Morsomst var jo hvor mye de heipa opp den der i fjor. Fordi han der, han Xbox-duden gikk jo ut på Twitter og bare, det var jo kult det PlayStation lanserte, men heldigvis har vi hatt mye kulere show. Det stemte ikke. Ja, ikke sånn. Mye, mye kulere. Det var men, fantastisk. Du lurer på, Øystein, om du har en tredjeplass av topp tre pressekonferansene? Nei, altså, de andre føler jeg, altså... Kanskje Holsom hadde, vil jeg si, treplass da, hvis det var en tredjeplass. Ja, jeg også typer en overraskende tredjeplass der. Litt sånn, slår den innfra. Ingen forventer noe av dem. Selv om det viser seg at vi forventer mye av dem, da. Men yes. Det er ikke noe å tape. Holsom har ingenting å tape, som Mathias sa. Microsoft har alt å tape i dag, eller i år. Holsom tar det. Ingenting å få tape. Yes. Og så må vi passe på at vi har de riktige penneleken-reglene. Og da ja. Er det jo store spørsmålet, skal vi ta en, liksom, skal vi ta en de nye reglene, ikke. Eller skal vi ta en, som har hatt... Jeg har ikke lest meg på det, jeg kan ikke, jeg vet ikke hva de nye reglene er, så jeg kan ikke... Det er ikke så for stor det. Forskjell. Jeg bare endrer det med gullpenn. Ja, i stedet for at det er en gullpenn, så er det 5 gullpenner, som er kategorisert. Jeg har de her. Jeg er ikke den beste engelsken her, siden den videoen til Level Up var jo, den ble jo gjort på engelsk, og da... Aha, ok, greit. Most entertaining okay. overall. Biggest surprise. Best game. Most well presented game. Også least premature reveals. Hva er det siste der? Premature. Litt premature reveals. Hva vil det si? Jeg vet, premature. Jeg vet ikke helt hva jeg vil si sånn, egentlig. Hva er liksom... Nei, jeg må få litt tid til å tenke meg om. Jeg må se reveals. Jeg kan ikke svare på det her nå. Premature. Siden det er for... Åja, her står det for tidlig. Mest for tidlige spill. Som, premature betyr altså, liksom, at det blir, altså, det mest du mener her er, liksom, hvem ville vist, men så kommer ikke til å komme før om 10 år, liksom. Det er mer... Gulpen? Hvorfor får du gulpen? Det fordeler ikke gulpen. Ja. Nei, de forklarte det ikke, de 5 kategoriene. Ja. Noe særlig i videoen, hvis det var den var. Nei, men jeg kan godt legge til et par gullpenner, men det synes jeg var en spennende. Vi hadde kategorisert som at det ikke blir sånn at, ja, jeg gir gullpennen til, liksom... Men vi kan jo gjøre den kan vi bare gjøre til et øyeblikk. At, ja. Min går til, liksom, den dansende pandan til Ubisoft, når den tok ja. Og brente munnbindet. Ja. Det er gøy. Et øyeblikk, et spill og en pressekonferanse, ja, det er jo fortsatt ikke så dumt det. Men ja, det er litt sånn... Vi får ta en avstemning på det på bakrommet, tror jeg. Men jeg har et forslag. Jeg har lyst til å ha en ting. Jeg har lyst til å ha årets kaktus. Det kleineste / verste øyeblikket under årets E3 har lyst til å ha med. Ja, det er ikke bra. Det er jo ofte... Yes, jeg har jo tenkt at dette her er det drit. Men jeg tipper at for eksempel, årets, på gamle E3. Årets post E3 sending kommer til å være færre enn det vi har hatt tidligere. Siden i fjor, eller i forfjor, så var vi sykt mange. Og vi blir nok ikke såpass mange denne gangen. Og da tenker jeg at da kan det være greit å få litt flere gullpenner i spill. I fjor så gjorde vi sånn at... Godt poeng. Eller, jeg ser hele tiden i fjor, men fra nå av, så er i fjor, 2019, ikke 2020. Bare om at det... Forrige E3, ja. Ja. Siden da, på det E3, så ble det jo kastet 389 penner. Og det var 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 stykker som var med å kaste penner. Og det blir jo langt færre i år, men da får man flere penner i spill, med å ha flere gullpenner. Og at ting ikke er bestemt bare utifra at den pressekonferansen hadde 15 reveals, den hadde 215 reveals. Mm.
Nei, altså, det er sikkert veldig bra det, men bare sånn, nå ble det litt mye med fem penner, og den ene føltes som en negativ penn og sånt, så det ble ja, litt den negative pennen, den dritt, men, tenker vi at vi har dritt i, siden den var veldig rart. Men mindre de forklarer men hvorfor. Men at vi kan, ja, men de har podcast på fredag, eller sånn, så de burde jo, de klarer sikkert å forklare reglene for det. Men, jeg synes det er kult tiltak med flere gullpenner. Og så vil jeg synes, jeg regner at du ikke har noe mot den menyen også, Mathias, med at vi gir ut en kaktus til det verste øyeblikket. Er det minus 3 penner? Ja, for eksempel. Ja, da sier vi det da, minus 3. Ja, at det er bare, så hvis noen har fått en gullpenn i presentasjonen, så kan de jo miste, basically. Ja, det blir på en måte å miste en gullpenn også, ja. Ja, da må vi bare finne en måte å gjøre det på logisk vis. Da kan kan du si de fire andre gullpennene igjen? Ja, du nå må jeg bare finne den der flotte lista igjen. Yes. Mest underholdende overall. Største overraskelse. Beste spill. Ja, det er kult. Det er det. Overraskelse, det er jo liksom ja. Det hører hjemme på etter da. Best presenterte spill. Noen har jo en skikkelig god presentasjon av et spill, andre, for eksempel Mario plus Rabbit en av de presentasjonene jeg husker aller best, når liksom ja, når plutselig Nintendo er, fra Nintendo kom inn liksom, og ja. Det var gøy. Og den livspremiatør, da kan man jo bare best, liksom bare beste øyeblikk, da, eller et eller annet sånt. Hvis vi ikke vil. Best moment. Eller så kan man gjøre Least Premature Reveal, bare basically gjøre den til årets kaktus. Og bare liksom, at ja, vi ser at det de fire første, og så... Det var det som jeg synes var litt rart. Det femte pennen fordi, er en kaktus. Det var det som bare hørtes litt rart ut, fordi at når du forklart, eller når du leste den opp i sted, så hørtes det ut som en negativ penn. Det hørtes som min idé, bare at det var gullpenn for å få. Yes. For å gjøre det dårlig, da. Var det ja. Så hvis man... Liksom. Ok, men jeg tenker mest underholdet er jo nesten best moment. Så da høres det veldig riktig ut at vi tar fire gullpenner pluss den kaktusen min. Jep. Og da finnes ikke deg ut en eller annen måte å liksom få inn disse kaktusene på en sånn logisk måte. Så det blir vel... Hvis man setter det opp sånn, så får man, ja, jeg tror jeg finner ut den måten. Altså, det er i hvert fall kult å kåre årets største overraskelse, for det er litt sånn, det er jo essensen av etere. Og ikke lekke ting for at det skal være av det store sjokket, ikke sant? Final Fantasy 7 Remake, liksom. Det var et bra overraskelse. Så det er kult. Det synes jeg i hvert fall kult å ha gulpen for det. Gi litt kredd til de som har klart å holde tett på hemmelighetene sine. I motsetning til Far Cry, for motsetning til Ubisoft som viser frem Far Cry 6 10 dager før. Ja. Det burde gått an. Jeg er ikke flink nok i Excel til dette greiene her, vet du. Så, ja. Da får man rett og slett bare ta negativ ned på liksom... Og så er det kult å legge til litt nyvinning på penneleken nå, på tanke på at det tross alt er 2 år siden sist, og det er, som du sa, vi er litt færre med i år også. Det er kult. Greit, da har vi en om 4 gullpenner, og en minuspenn. Det blir nok lavere gjennomsnitt i år da, i PPP, men det får vi lære med. Ja, det er sikkert. Det er sånn er livet. Sånn er livet. Sånn er livet. Timothy. Åh, det er stor, altså. Den er stor, store. Men, veldig stilig med kaktus. Det var faktisk veldig stilig. Ja, det er du skal til å kaste en penn, og så bare, aaaah! Jeg har ikke en kaktus, dessverre, men det, ja. Men, beste presentasjon, er det liksom helheten av de, er det liksom beste presentasjon, er det liksom Nintendo, eller Microsoft? Ja, at
Altså, pressekonferanse, liksom. At, i den videoen så bare sa han det, ja, men han sa most entertaining overall. Så da må det være liksom den beste liksom pressekonferansen som er mest underholdende. Jeg synes det er bra. Da endrer jeg det til best konferanse. Litt lettere å skjønne. Det er bare sånn for når jeg skal notere mine egne regler der, så er det greit å ikke misforstå. Yes. Det var litt irriterende at når han skulle sette inn de nye reglene, at han måtte gjøre det på engelsk. Jeg likte at han liksom gjorde liksom, at han gjorde den ting liksom, at det var en kul ting, men samtidig litt unødvendig. Det er liksom, siden jeg kjenner mange som sliter mer med engelsk enn deg. Ja, men samtidig så, det var at han ikke forklart. Ja, det er sant også. Nei, det, ja. Og vi husker jo Christer, når vi var kjære Norgles, han forslo jo ikke penneleken når det var på norsk, så da kan du tenke deg selv. Yes. Største over. Nå skriver jeg opp til sære. Den her, siden den er premature, den er på en måte litt for, den er litt for farfetched for oss, tror jeg. Det, ja, det er for Carl, det er en Carl-ting, da. Ja, det. Og ofte så har jo gullpennen bare gått til beste spill, liksom. Og da har det, bare det i seg selv, at de har hatt ett bra spill, gjort at de, det gjorde jo som at Nintendo vant det første året. Ja, absolutt. Så de prøver jo bare å balansere penneleken mer og mer. Og det er jeg veldig opp for. Ja, det er jo helt kongen, det. Og så best presenterte spill, hvis det er liksom lignende greier, sånn som det var med Elder Scrolls 6, at noen tar og liksom gir gullpenn til det, så gir jeg en kaktus til en pressekonferanse, bare for at på grunn av at man kanskje kaller det best presenterte spill. De får høre det, de som absolutt eventuelt gir til noe sånt. Absolutt ikke. Så da har vi det, vet du. Og kaktus, det var generelt. Hvordan utformer du kaktus nå igjen? Det verste øyeblikk. Det er kanskje enten det spillet som så dårligst ut, det mest underprestende spillet, eller bare det kleineste øyeblikk, liksom. Slash kleineste. For eksempel, hvis vi hadde hatt Kaktus i 2019, så hadde jeg gitt det til Bethesda når de dekket over, når de ikke tørte å prate på at 76, eller hva det heter. Ja. Når du begynte å prate litt om dem, men ikke ved sånn, den der ekstremt kleine øyeblikket. Altså starten, det første kvarteret til Bethesda, var bare Kaktus. Så jævlig Kaktus. Yes. Skal man kanskje, også, i gulpen din, så bør man kanskje starte med Kaktus, sånn som at man starter med å gjøre seg, så blir det bare bedre og bedre. Så nå liksom, da blir ting drept der, og så blir ting bare bygget opp og bygget opp. Ja. Det gjør det ut som en god plan, det. Så det blir interessant, og spesielt det å kaste en kaktus, det blir jo nytt. Da må vi bare finne ut om man får kaffe en kaktus nå. Oi, oi, oi. Oi. Men det blir spennende, uansett. Jeg gleder meg sykt til helga. Same. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, hva du mente på. Det kan bli til og med opp i 11. Hvis en av de kommer. Ja, hvem er det som er på kanskje? Er det to på kanskje? Ja, det er G-Box og Capcom. Hvem er det to andre? Ja. Mm. Ja, hvis dere sender meg en melding om at Capcom er driper, så får jeg se den og kaste penner. Yes. Så du kommer ikke til å sitte og se det live? Men Capcom er til slutt, er det ikke det? Er det ikke den siste, aller siste? Det kommer an på, om jeg ser det live, det kommer an på når det er. Men hvis det er rett etter Nintendo, som Øystein først sa, så... Nei, dette er før Nintendo, dette er den 14. Ja, ok. 14. klokka 11:30. Halv tolv på kvelden, 7:30. Vi får se. Jeg kan ikke love noe. Ja, jeg tror ikke det kommer til å være veldig lenge. Jeg tipper maksimum en time. Kanskje at det er mer sånn nærmere 40 minutter, eller... Mm. Ja. Nei, men
det er jo sånn man... I gamle dager så, så skulle jeg alltid se Sony, og så måtte jeg legge opp alltid til Sony. Men nå er det jo... Nå er det jo... Det blir jo den lørdagskvelden og søndagskvelden, og da får jeg med meg det viktige. Yeah. Det er liksom Microsoft, Ubi, og den der nye, som jeg gleder meg veldig til. Så dette, dette blir stays. Dette blir veldig stays. Ja, det blir stays. Da er det vel ingenting man har glemt, vel? Nei, vi har tippet E3 og kommet med predictions. Jeg har sagt hva jeg tror er den største overraskelsen, den største nedturen. Og satt vi både en topp 3-liste og topp 5-liste der, så jeg tror vi er en god. Og vi har alle laget en topp 3-prediction-liste, ikke det? Ja, med tre her i alle fall. Amandus mangler meg ifra, og så... Hvis Daniel blir med, så mangler vi fra han nå. Ja. Da må vi rett inn på Discorden og legge inn de listene. Legge inn prediction da. Predictions er bare på Discorden. Ja. Gjerne gjør det. Vi har jo egen E3-chat nå, så... Det er jo alltid gøy. Pepsi. Absolutt. Og da putter man jo Penno inne på E3. Så her kan vi se at, ok, Penno 2019 Glady Boy, Microsoft, John Wick på scenen, Battletoads. Som jeg trakk tilbake etterpå, kanskje? 12 minutes. Nei, jeg kastet ikke penger på det Battletoads. Du tuller nå. Du kastet penn på Battletoads. Ja, men jeg tror jeg er ganske sikker på at jeg trakk tilbake etterpå. 12 minutes. Horizon DLC, Lego i parentes, Dying Light og Elden Ring. Du trekker tilbake Ori 2. Ja, jeg likte ikke at Ori 2 ble vist. Det var 3 år på rad ble vist. Ja. Sum, 5 penner. Hvorfor har verden kastet en penne på Battletoads? Ja. PC Gaming, så ga det til Mosaic, Fable, Valfaris, Ancestors ga det 2 penner, og El Hio, som det kom faktisk, det er fun fact om det spillet, det kom nettopp ut, det ligger på Blazer Store nå. Men det der Ancestors, det må være det mest overdrevet hype-nivået mitt, ever. Ja. 5 av 10 spill som jeg gir 2 penner, det er jo godt. Ja, men man vet jo ikke alltid at det blir rett, det da. Det er vanskelig. Nei, absolutt ikke. Det er, man måler jo hype, så det er viktig å presentere. Men sånn etter det, så er vel det mitt dårligste pennekast. Ubi, Dansende Panda, 1 penn. Rollerblades, 1 penn. TV-serien, 1 penn. Ja, ikke sant? Da ser du hvor mye det rører. Watch Dogs 3, 2 penner. Siste spillet, 2 penner. Så du ga 2 penner, men du husker ikke hva det var, eller? Nei, skal jeg si hva som var det siste spillet? Jeg vet ikke nå, skjønner du. Ja. Det var Gods & Monsters, det spillet som ble gitt ut som Immortals Queen. Åh, det ja! Yes. Og så Square ga du 1 penn til Dying Light 2, og så 1 penn til Final Fantasy 7 Remake. Er ikke det gøy å bare kunne se tilbake på dette her? Jo, selvfølgelig. PC Gamer kom på 4. plass til i fjor, by the way. Så... Ja, i 2019. Ja. Ja, nei, det stemmer sikkert bra, det. Jep, 2020 fantes aldri. Det går. 2018, 2019, 2021. Ja. Nei, men det som var greit med... 2020 er dead to me. At, jeg mener, husk at jeg mente at Ubisoft vant i 2019. Mener du, husk det? Jeg og Mollo var på team med Ubisoft, og du og dere to var på team med Nintendo. Mollo tok glede meg til... Bethesda på 1., 2. plass Microsoft, 3. plass Ubisoft. Snu listene hans opp ned, så hadde det blitt noe. Bethesda var jo tidens folk. Yes. Nei, det var litt gøy. Ubisoft hadde 2 spill som jeg kastet dobbeltpenn på, det hjalp. Yep, jeg har 1 penn til Bethesda, så egentlig så ble det gikk dårligere for Bethesda at de tok og kastet penner på den konferansen.
på grunn av at da ble jeg med i beregninger. Men jeg går bare og kaster 1 pen. Det er lov å kaste 0 også, da. Du kan kaste 0 også, da. Men jeg tror, jeg skal være helt ærlig, så vet du, jeg skal gjøre det overdøvende bra, for jeg tror ikke jeg var med penneleken på Bethesda. Det ser jeg sikkert du. Har jeg vært med deg? Nei, du tok ikke Bethesda. Nei, nettopp hadde jeg vært med deg, så hadde det vært 0 eller 1 pen da, ikke sant? Så... Ja, de gjorde det dårlig billig, på før av. De hadde 3 i PPP, liksom. Ja, det tror jeg. Men Square Enix gikk jo lenger ned på grunn av at jeg hadde jo kun kastet 1 pen der. Ja, jeg jo. Square Enix var på 3. Jeg kastet 2 i kvart. Nintendo så kastet 1 pen på Bowser's Fury. Eller bare Bowser, tror jeg det. Så Bowser ekte... Det var vel Bowser i... Jeg tror det var Bowser i... Altså at han... Sjefen? Sjefen heter Bowser. Ja. Det hadde vi kommet til. Kunne komme på årets øyeblikk. Absolutt. 2 penner ga jeg til Luigi's Mansion 3. Og da ga jeg 2 penner til Sword and Shield. Og så... 1 til sequel of Zelda Breath of the Wild. Ja. Men det er artig å se tilbake på. Ja, absolutt. Det er gøy. Oi, og så året før. Siden den har vi jo ikke på E3-dokumentet. Da var liksom... Bethesda gjorde det dårligere året før. De var på 2,6 året før. Det er litt ufortett. Ja, Square Enix var på 2,5. Ja. Så de tappte vel det året, tror jeg. Det er vanskelig å si, da, for jeg husker ikke hva de drev med 2018 i Bethesda, men jeg bare vet at de var i 2019, så det kan være at de var like dårlige i 2018. Bare til jeg glemte. Hvem var det som egentlig vant? Det var veldig lavt overall. Det er liksom... Nintendo. 5,33 var ved... What? Ja, der var Sony med. De var på 6,5. Og Nintendo 7,5. Ja. Hvis jeg kastet 10 penner da, på Sony over det skal sies. Altså det yes. Trekker veldig opp. Jep. Det hjelper nok litt grann da på det. Men det. Veldig gøy å ha denne historikken. Ja, og veldig gøy at vi er tilbake. Og... På en måte at det ikke 2019 bare siste gang, men at vi er tilbake nå og er skikkelig klar for en etter her med Fenerbeek. Ja. Skal jeg sitte på Discord og melde også? Jep. Så får vi håpe at det blir skikkelig temperatur inne i E3 2021-chatten. Og hvis du som hører på ikke er inne på Discord-serveren, ta join discord.nordmedia.no og join E3-2021-chatten, så kan du være med og tømme deg om E3. Få det på. Det er liksom, få det på, det blir, så blir det god stemning, vet du. God stemning. Er det noe mer vi har glemt da, eller er vi rett og slett i mål? Med pre-tre. Det virker som at vi er i mål. Ja, jeg tror vi har... Da har vi hatt to sendinger med pre-tre, og i tillegg denne sendingen ble delt til 2. Så jeg tror vi... Hvis vi ikke er i mål nå, så tror jeg vi heller ikke vi kommer i mål. Så ja. Vi skal gi oss nå. Det er masse pre-tre-content til dere der ute. Det er liksom pre-pre-tre og pre-tre. Så det er liksom... I år så er det mye, mye snadder å kose meg med der. Det ble litt rar setning. Men da kan vi jo bare si, siden Øystein, du sitter klar med rytme, sant? Yeah. Yes, og da må vi bare si tusen takk for at du hørte på. Enten om du hørte på oss live på Twitch, eller i opptak på YouPorn, eller Tube, eller om du... På Spotify, iTunes, din favorittpodcast-rap, you name it, hvor enn du foretrekker på podcast.
ta og sjekk ut linken i beskrivelsen, spesielt discord.nordmedia.no, for å være med og få det temperatur inn i hashtag E3-2021-chatten. Kast litt penner og vis ditt engasjement for denne konferansen som vi fikk tilbake i år. Bare store, store gledesbrøl. Og med det så kan man jo bare si hjertelig. Farvel. Ja. Radio Nordre Media! Woo!